Walter, det er jo 20.000 deltakere som er med oss i løpet av disse 56 arrangementene. Den hyggelige gjengen her på Fjellfoten som har det. Altså sykkelvinner, to sykkelvinnere her i dag. Det er jo nærmest rekord. Der har vi 252. 252. Strekke hen i været, få på den flotte trøyen. Hei opp. Med den gode. Det kan hende vi kan få gjort noe med den størrelsen der senere. Sannsynligheten er veldig stor, faktisk.